NM i Meråker er tydeligvis populært også utenfor landegrensene. De russiske langrennsstjernene Sergej Ostjogov og Yevgeni Belov, de benker seg med mobilen for å se sprinten som Finn Hågen Krog vant, og jeg filmer seg selv i et litt merkelig klipp. Ты рад, что Крок выиграл, нет? Очень рад. Er det norske språket som er morsomt her, eller hva? Jeg vet ikke, sier han et eller annet, er det nei, er det liksom et eller annet? På russisk, tenker jeg. Ja, det kan jo være. Nei, nei. Det kan jo være. Det er et morsomt ord. Kanskje betyr noe stygt, noe artig, ikke vet vi. Det holdt i hvert fall for de to karrene her. Ja.